I dag skal vi snakke om fylket Innlandet. Innlandet er stort. Faktisk er det det største fylket i Norge. Men i tillegg til å være stort, har det også mange store naturfenomener. For eksempel så har Innlandet Norges største fjell, den har Norges største innsjø, og Norges lengste elv renner gjennom Innlandet. Innlandet har masse fantastisk og spennende natur. I denne episoden skal vi altså snakke litt mer om Innlandet. For Innlandet, som sagt, stort. Det største fylket i Norge, og faktisk er Innlandet større enn hele Slovakia. Ja, i areal så er altså Innlandet større enn landet Slovakia. Innlandet er ca. 50 000 kvadratkilometer stort. Som nevnt så har Innlandet Norges høyeste fjell. Norges høyeste fjell heter Galdhøpiggen og er 2469 meter høyt. Faktisk så har Innlandet også det nest største fjellet i Norge. Det heter Glittertinden og er bare litt lavere enn Galdhøpiggen med 2452 meter. Vi finner også den største innsjøen i Innlandet. Den heter Mjøsa, og rundt innsjøen Mjøsa så finner du de viktigste og største byene i fylket Innlandet. Så det er altså mye stor og flott natur i Innlandet. I tillegg er det et fylke med mye skog og store dalfører. Et dalføre er en lang dal, eller et område med mange daler. 2 av Norges største dalfører ligger i dette fylket, nemlig Gudbrandsdalen og Østerdalen. I tillegg til store daler renner Norges lengste elv gjennom fylket. Norges lengste elv heter Glomma og renner fra Trøndelag, gjennom Innlandet og helt ned til Østfold i Fredrikstad. I Innlandet er det altså mye flott natur. Faktisk ligger 9 nasjonalparker delvis eller helt i Innlandet. For eksempel kan vi nevne Jotunheimen, som blir delt mellom Innlandet og Vestland fylke. Og i Jotunheimen finner du de 23 høyeste fjellene i Norge. Altså det høyeste, det nest høyeste, det tredje høyeste, det fjerde høyeste, det femte høyeste, det sjette høyeste, og helt til det 23 høyeste fjellet ligger i denne nasjonalparken som heter Jotunheimen. I tillegg til Jotunheimen kan vi nevne de flotte nasjonalparkene Dovrefjell, Rondane og Femundsmarka. Men Innlandet er selvfølgelig mer enn bare natur. Det er også mange flotte og fine byer i Innlandet. De største byene i Innlandet ligger, som jeg nevnte tidligere, rundt innsjøen Mjøsa, altså den største innsjøen i Norge. Hamar, Gjøvik og Lillehammer, alle med ca. 30 000 innbyggere, ligger rundt Mjøsa. Dette er de 3 største byene i fylket Innlandet. Hamar er administrasjonssentret og er kjent for en av verdens største skøytehaller, Vikingskipet. Denne skøytehallen, Vikingskipet, ble brukt under OL i Lillehammer i 1994, som vi skal snakke litt mer om senere. For den neste byen vi skal snakke om er nettopp Lillehammer, som kanskje er den mest kjente nettopp på grunn av dette her OL-et som ble holdt i 1994, vinter-OL eller olympiske leker. Lillehammer var nemlig arrangør i vinter-OL i 1994. Dette var andre gang Norge var arrangør for et vinter-OL, og det var et stort arrangement. Lillehammer gjorde et godt inntrykk. Folk fra hele verden så hvor fint det var i Lillehammer. Og så ble det et flott idrettsarrangement i tillegg. Faktisk sa lederen for den internasjonale olympiske komité, Juan Antonio Samaranch, at Lillehammer var
the best Olympic Games ever. De beste vinterolympiske lekene noensinne. I Lillehammer det mye spennende å besøke. For eksempel kan du besøke skihoppbakken, som ble brukt under Lillehammer-OL i 1994. I tillegg kan du gå i ei utrolig fin handelsgate med trehus fra 1800-tallet. Eller du kan besøke Maihaugen, som et utendørs museum med masse flotte historiske bygninger fra Norge. For eksempel kan du se hvordan gamle gårder så ut før i tida, eller du kan se en gammel stavkirke. Lillehammer har også noen av de fineste skiløypene i Norge. Nå har vi snakket mye om Innlandet, men hvorfor heter det egentlig Innlandet? Jo, innland betyr jo at det inn i landet, altså et sted som ikke har kyst. Og Innlandet har faktisk ikke kyst. Innlandet ligger ikke med havet. Innlandet det eneste fylket i Norge som ikke har kyst. Alle andre fylkene i Norge har kyst, altså de ligger ved havet, men ikke Innlandet. Og det jo derfor det heter Innlandet. Takk for at du har sett denne videoen. Hvis du vil høre dette som podcast, og også få et engelsk sammendrag og litt ordforråd, så kan du sjekke linken i deskripsjonen under. Der kan dere høre på en podcast-episode. Ha det bra!